så fint vær. Og så plutselig kommer det der. What? Været er virkelig helt sånn shaky i det siste. Det er plutselig sol, 50 grader, og så går det sånn minus 60 grader. Jeg skjønner ikke. Men i hvert fall, velkommen til en ny video. Jeg har tenkt å gå til Gabriel nå. Vi skal henge litt og hoppe på trampolinen. Håper ikke at det begynner å regne så at vi ikke får filmet så mye. Men by the way, har jeg klippet meg? Psyk! Jeg bare har den i en hessale fordi jeg har så langt hår nå og jeg kommer til å klippe meg snart. Men når man hopper på trampolinen så er det irriterende med alt det håret og ja. Jeg er veldig sulten, så jeg tror jeg tar noe mat først. Her i stad var ikke så veldig bra, men nå blir det så bra vær! Hei, Gabriel! Vi er hos Gabriel! Nå skal jeg... Det er noen syke triks, så nå skal vi ta vannet her og gjøre trampolinbåt, sånn at det spretter mye bedre og sånne ting. Hei! Eller miste jeg noe? Gabriel har en sånn heftig tramp-scoot som vi skal sesje litt på nå. Så det blir heftig. Finger whip. Bra flip, ok? Bra flip. Åh! Bare rewind, rewind. Åh! Sick! Ok, folkens, nå skal vi gjøre en liten edit. Jeg skal hjem og spise litt, tenker jeg. Jeg vet ikke hva jeg gjør etter det, men ja. Anna! Ha det, gutta! Ja! Ha det! Og nå er det da Norge mot Sverige landskamp, og de spiller utrolig, utrolig likt, og det er utrolig, utrolig spennende. Norge har sjanser hele tiden, Sverige har sjanser hele tiden, så jeg kommer bare til å sitte her, se hele kampen og chille. Ja, det har betydning i stor grad for alle fire lag involvert. Grønnskudd som har slitt. Nå leder faktisk Norge, det er helt sykt, dere skulle sett scoringen. Det var helt sykt, ass. Hei, Bonso! Si hei til vloggen! Ok!
sagt, og passer ganske fint at Norge leder 1-0. Og da kan vi avslutte vloggen glade og fornøyde. Dagens vlogg, hvis du har gjort det, må du huske å legge inn en tommel opp. Og på fredag så skal jeg på noen paintball-greier. Så hvis du vil se en video derfra, der vi har GoPro og alt det der, så må du kommentere den ene for. Og kommentere videotips til neste gang. Takk skal vi ha en video. Ha det bra. Elsker dere. I can tell that you came with a Disney flow, ayy. Ain't nobody ever heard about your Disney show, ayy. Got a bitch that remind me of my cereal. From Britain when I see her, I'm like Cheerio. Yeah, Alyssa called asking me if we could win against Jake Paul. I said we Gucci like the shirts with the snakes on. I just heard the song Team 10, now I hate y'all. Logan, that will be your last hit like an 8-ball. Nah, wrong call, yeah, it's Jake, like from State Farm. Gay girl.